เรียนภาษานอร์เวย์ Jeg seks år. Jeg seks år. Nå jeg kopp. Jeg begynte på skolen i høst. Jeg begynte på skolen i høst.หนูเริ่มไปโรงเรียนนาฬิกาไปมาร้องยายาฟอตนีริกเซกยายาฟอตนีริกเซกหนูได้กระเป๋าเป้ใบใหม่เดินหารูซาฟารีแกDen har rosa farge. Man, si shampoo. Jeg veldig glad i læreren min. Jeg veldig glad i læreren min. Nore, kronkro, kan no meg.Vi håndhilser på hverandre hver morgen. Vi håndhilser på hverandre hver morgen. Rau, stappmu, tapptaikan, tukksjau. Jeg tar mat med meg på skolen. Jeg tar mat med meg på skolen.Nå nærmer han mat i rollen. Alle barna lærer å lese og skrive. Alle barna lærer å lese og skrive. Dekt og kom. Ren an. Lekken. Jeg synes det gøy.Jeg synes det gøy. Nå er du søkt på Amazon. Jeg en stor jente nå. Jeg en stor jente nå. Da ni, nå fem, dekk på jing, tato. Neste år vil jeg være større.Neste år vil jeg være større. Bina, nå skal du gå ny i. Så var det kjært.